Hallo alle ute, og velkommen til Gatefotball. I dag skal vi være i USA. Oi, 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 det var ikke sånn man gjorde. Footpad, vent. De skal ikke være England. De skal være svenskene. Sweden, nei, Norge er dessverre ikke med på dette spillet her sammen, for dette er FIFA Street 3. Jeg driter i hvem jeg er. Witch Arena. Nei, Beach kjøres koselig ut. Score. Førstemann til fem, er det det? Ja, vi kan ta førstemann til fem. Ballen driter vi. Det er fotball, det er ikke noe. Det skal ikke være så avansert. Det skal bare være spark en ball inn i et mål. Ok, sånn har vi begynt. Men pølsa så veldig stygg ut. Det er evigheter siden jeg har spilt det spillet her nå, så jeg husker jo ikke hvordan jeg gjør det. Skal vi se, sånn er det. Sånn, ok. Ok, sånn går man baklegs. Ok, I see. Og det er løping, og så er det sentring, sånn sikkert. Ja! Jeg trenger ikke hint. Herregud, jeg er jo best. Dere ser jo det. Ok. Vår første mål. Nei, det ble ikke det. Ballen gikk ut. Og det var det andre laget sitt skyld, altså det var svenskene sitt feil. Ballen gikk ut, så derfor får vi ballen tilbake. Og det var sånn, og så bare BAM! Det gikk ikke. Der skorte vi. Shit, ass. Der er 1-0. Jeg eier, ass. Jeg er dritflink i det spillet her, ass. Se, keeperen er med han nå. Det er ikke dårlig. Wall run, bitch. Nå kan jeg aktivere gamebreakeren min. Det vil si, da blir jeg skikkelig oppe. Det er ikke kødd i gang heller, jeg blir alt for oppe. De som ikke vet hva en gamebreaker er, så kan jeg illustrere det nå. Men det er for oppe at det er helt sykt. Ok, se da. Du skårer uansett. Du blir rett og slett dritsterk. Eller du skyter kraftig da, for å si det sånn. Så... ja, jeg vet ikke om det er litt for OP egentlig. Nå mister jeg snart gamebreakeren, du ser streken går sakte men sikkert ned. Når jeg får tak i ballen, kan jeg egentlig bare skyte den hvor som helst fra ballen, fordi at gamebreakeren er så OP at den bare skårer. Shit, den ballen er min. Takk for den. Ok, jeg fikk ikke den ballen, nei. Fotball, ass. Akkurat så der det fungerer. Nei, din dumme keeper. Få den ballen. Takk. Ok, la oss den salto. Nei, det gikk ikke deg. Det er ballrunna vi bare. Salto, og... nei. Prøv å være litt fancy med triksene mine og sånn. Det går ikke hver gang, men noen ganger går det, altså. Du! Du, slutt. Slutt å drible på meg. Det er slemt. Nei, nå skårte svenskene. Svenskene skårer! Ok, la oss trikse litt med vår kjære keeper. For hvis man trikser, så får man gamebreaker fortere. Ok, dårlig plan. Ingen så det. Den er for OP, så... der! Da kjører vi på. Vi kjører her på nå. Den tar vi tak igjen. Nice! Uansett som har det, så skyter vi inn og... nei, shit, keeperen hans er god. Tar en gamebreaker-ball, jo. Ikke dårlig. Ja, den er så kraftig, den der ballen her, ass. Svenskene kan ikke eie meg! Slutt, svensker! Vi skal ikke være gode i fotball engang. Jeg vet ikke om USA skal være så veldig mye bedre i fotball, men ja. Nei, det der var ikke noe mål, nei. Forvirrer svenskene litt, altså. Nei. For en dum keeper. Dum slash teit er den. Gamebreaker-tid! Oh yeah, det var et mål. Selvfølgelig, det er gamebreaker. Den er OP. Det er ikke tull i gang heller. Gamebreaker er for rope. Jeg synes den ødelegger litt av det spillet, men... den har sin charm, da. Bam! Ok, det var ikke gamebreaker-skudd. Det så jeg først etter at jeg skjønte.
Gamebreakeren gikk av i sekunden jeg skjøt, så det var jo litt dritt. Du. Beste ved gatefotball er det at ikke det er regler. Så du kan egentlig bare takle, du kan bruke pistoler, ja. You know, alt det vanlige gamle skitten. Det eneste regelen de har er, hvis ballen går ut av banen, så er det det andre laget som skal få ballen. Det eneste regelen de har. Og det fungerer da, det fungerer faktisk å spille sånn. Så hvorfor har de regler i Champions League liksom? Why? I don't see why. Du, svensken! Jo tåler inte svenska, gi meg ballen. Svenskar, gi meg ballen. De sier vel kanskje ballen, i stedet, men hva vet jeg om Sverige, liksom? Bortsett fra at de har billig godteri og sånn. Absolutt ingenting. Nei! Var det? Nei, jeg skårte, ja. Skårte jeg der? Få se. Ok, det var tydeligvis målet. Ok, greit. Beste målet ever. Skal vi avslutte denne matchen? Jeg tror vi gjør det, ja. Jeg tror vi skal gjøre det. Nei, få dem. Du, ikke vær slemme. Skjøt, gamebreaker tid! Hold den ballen du, keeperen. Så håper du kan faktisk bare gjøre det da. Vinner uansett fordi at de får ikke tak i ballen. Ok, nice. Nice. Og så setter vi. Nei! Det er 4-4. Ok. Ok, breaker tid. Og vi vant! Yay, USA eide Sverige 5-4. Yay. Det var det lameste shitene ever. Det spillet her er så dårlig. Yes. Dette har vært FIFA Street, folkens. Eller gatefotball, som det også heter. Vi snakkes i neste episode. Ha det bra! Terrorisme, hvis dere lurte på det. Michael er egentlig en terrorist. Han viser ikke det i GTA-serien, men han er jo det. Ah, shit, da var jeg av det. Really? Altså, det trinet bakover, det var jo veldig fint.